Bak meg setter jeg meg, jeg tar en pause her nå. Skal vi ta seg? Jeg har livet så langt foran. Tre kvarters tid. God tid. Da tar vi tre. Vi setter oss. Slapp av litt. Hvem er det Østin eller Nardo som ligger så langt foran? Oi. Oi. Det er godt det her. Du har fått nok ennå. Du ser ikke så sprek. Du ser jo sprek. Du er ikke til å svekke. Nei, jeg orsker ikke. Da tar jeg så mye. Jeg skjønner at du har vært på. Nei, jeg har vært på tide å komme seg litt. Da har jeg sluttet 20 minutter nå. Det er jo bankhetsen. Ja. Takk for kaffen. Ja.